La oss starte denne episoden med endelig å se på hva elektromagnetiske bølger faktisk er. Det vil si hvilken størrelse, hvis verdi svinger når bølgen brer seg. Eller rettere sagt hvilke, for det er to av dem. En elektrisk og en magnetisk. Størrelsene er elektrisk og magnetisk feltstyrke. De to størrelsene står vinkelrett på hverandre og på bølgens retning. Høyre regelen for retningene deres er Emma baker cookies. Om pekefinger peker i det elektriske feltets retning og langfinger i det magnetiske feltets retning, vil tommelen peke i lysets retning. Hvis et foton kommer mot deg, vil det elektriske feltet kun svinge i én retning. Lys består derimot av ekstremt mange fotoner som er jevnt fordelt over alle retningene, så det elektriske feltet vil vanligvis spre seg i alle retningene. Dette kan man derimot endre på ved å polarisere lyset. Dersom du sender lys mot et gitter der alle åpningene har samme vinkel og er tynne nok, vil fotonene kun klare å passere igjennom dersom de svinger med rett vinkel. Fotoner som allerede har riktig vinkel kommer lett til å gå igjennom, men andre fotoner har en sjanse til å passere ved å vri seg i det de skal igjennom. Det viser seg at sannsynligheten for å komme igjennom er kvadratet til kosinus til vinkel mellom fotonets retning og spaltens retning. La oss for eksempel se på sannsynlighetene når vinklene er 30, 45, 60 og 90 grader. Kosinus til vinklene er henholdsvis roten av 3 halve, roten av 2 halve, 1 halv og 0, så kvadratet til kosinus blir henholdsvis 3 fjerdedeler, 2 fjerdedeler er lik 1 halv, 1 fjerdedel og 0. Tilsammen vil ca. halvparten av fotonene klare å vri seg og slippe igjennom, og de som klarer det vil alle svinge i samme retning etter å ha passert. Det at bare halvparten av lyset slipper igjennom, gjør polariserende glass veldig nyttig, for eksempel i solbriller. Polariserende gittere ble veldig viktig i debatten rundt elektronenes bevegelse. Debatten handlet ikke kun om elektronene, men store deler av kvantefysikken med mange resultater som var utledet av hverandre. Så om man beviste ett resultat, så vil det tyde på at alle stemte. I lange tider hadde man ikke funnet en måte å bevise det ene eller det andre på, så det var en muntlig debatt. De to frontfigurene var Niels Bohr, som støttet kvantefysikken, og Albert Einstein, som mente at kvantefysikken hadde enkelte mangler, og at det for eksempel måtte finnes fenomener som kunne forklare de tilsynelatende tilfeldige bevegelsene til elektronene. Det var to giganter innen moderne fysikk. Niels Bohr, som sto bak atommodellen med kvantifiserte energinivåer, og Albert Einstein, som sto bak relativitetsteoriene. Det skulle vise seg at det hele skulle avgjøres ved å se på sammenfiltrede fotoner og polariserende gitter. Sammenfiltrede fotoner er et spesielt fenomen der to fotoner befinner seg i en felles kvantetilstand. Det betyr blant annet at de har samme spinn, og feltene deres svinger helt likt. Det spesielle med dette kan illustreres med polariserende gitter. La oss kalle dem A og B, og si at vi sender dem mot hvert sitt polariserende gitter, der begge har vinkel 45 grader i forhold til gitterne, som skulle tilsi en sannsynlighet på en halv for å slippe igjennom. For to vanlige fotoner vil, siden hver av dem har 50% sjanse for å passere, det blir som et myntkast. 25% sjanse for at A og B går igjennom, 25% sjanse for at bare A går igjennom, 25% sjanse for at bare B går igjennom, og 25% sjanse for at ingen av dem går igjennom. Når fotonene er sammenfiltrede, vil det i stedet være 50% sjanse for at begge går igjennom, og 50% sjanse for at ingen av dem går igjennom. De oppfører seg altså helt likt, og det vil aldri skje at bare én av dem går igjennom. I en artikkel av Einstein, Podolsky og Rosen argumenterte de for at det kun fantes to forklaringer. Forklaring 1. Selv om passering gjennom gitterne virker tilfeldig, så skyldes det egenskaper hos elektronene som vi ikke kjenner til ennå. Sammenfiltrede elektroner har samme verdi på alle disse egenskapene, og vil derfor oppføre seg likt. Forklaring 2. Fotonene vrir seg samtidig fordi de fremdeles er som ett system, og en ytre påvirkning på én av dem vil påvirke begge samtidig. Einstein mente at forklaring 2 var absurd, og forklaring 1 måtte være riktig, men forklaring 2 stemte godt overens med kvantefysikken. Dermed kunne man ved å bevise den ene forklaringen, bevise eller motbevise store deler av kvantefysikken, i den grad man kan bevise noe i fysikk. Som sagt, nye oppdagelser kan endre på alt. I 1964 kom John Bell fram til et forslag som kunne vise hvilken forklaring som stemte, og i 1982 klarte Alain Aspect å utføre forsøket i praksis.
Forsøket går ut på å sende fotonene mot to gitter hvis åpningen står vinkelrett på hverandre, gjerne slik at ene fotonet treffer gitteret før det andre. Om forklaring 1 stemte, kunne det godt hende at begge fotonene gikk gjennom. For eksempel kunne de sammenfiltrede fotonene begge nærme seg sitt gitter med 45 graders vinkel, og begge har egenskaper som gjør at de kan vri seg 45 grader. Med forklaring 2 vil det derimot være klin umulig for begge å komme seg gjennom. Om A kom seg gjennom sitt gitter ved å vri seg, vil jo ifølge forklaring 2 B også vri seg. Dermed vil retningen til B stå vinkelrett på retningen til gitteret B skal gjennom, og sannsynligheten for at B slipper gjennom er kvadratet til kosinus til 90 grader er lik kvadratet til 0 er lik 0. Resultatet av forsøket var at det aldri skjedde at begge fotonene slapp gjennom. Forklaring 2 ble altså bevist, noe som støttet kvantefysikken og viste at en endring på en partikkel faktisk kan gjøre at en partikkel på et helt annet sted også endrer seg, noe som kalles ikke-lokalitet. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.